Denne videoen fra beachboys.no er sponset av OneCo og Mojo Bemanning. Ja, i morgen møter vi Hoysjær Bellegarde. I morgen møter vi Hoysjær Bellegarde. Det er et veldig tøft lag som er oppe, men spiller vi sånn som vi gjorde i dag, så tror jeg det kommer til å gå bra. Hva skal du få kjørt seg? Fra beachboys.no er sponset av OneCo og Mojo Bemanning.